lakrisedderkoppen. Kakke 1, kakke 2, de sitter lenge på do. Kakke 3, kakke 4, nå skal jeg sannelig flire. Kakke 2 er veldig flink til å dikte. Her er det meningen at han skal flire høyt, men så får han øye på noe aldeles forferdelig. Kakke 5, her har noen vært veldig slem. Kakke 2 har nettopp brukt lang tid på å pynte kjøpesenteret til gjestene kommer. Men noen har bare tatt bort pynten og lekene og alt han har ordnet. Han hadde trampet i stykker mange egg og laget ei sklie av eggemasse på gulvet. Tenk så moro menneskene kunne hatt det med å skli bortover i vanvittig fart. Det hadde han gledet seg til å se. Kakke 2 håper de har latt melkekartongene stå i fred i hvert fall. Dem har han nemlig tatt hull på og laget melkedusjer av. Melka kommer ut i en lang stråle. Det er så kult! Kakke 2 dusjer vingene i melkestrålen. Mennesker trenger sikkert litt melkedusj. Det gjør i hvert fall grønne flaggermus. Nei, melkedusjene er borte. Gulvet er skinnende dumt og rent igjen. Noe så kjedelig. Hva har skjedd? Det er sikkert de dummingene, Amfelia og Oskar. De gjør jo ikke annet enn å ødelegge for gjestene. Kakke 2 flakser sint av gårde. Jeg skal finne vandalene og stoppe dem. Amfelia og Oskar har vasket bort møkk og lort etter Kakke 2 i hele natt. Ettersom begge er veldig små, er det ganske vanskelig å vaske et helt kjøpesenter. Amfelia er lei. Det klør i håret av all flaggermuspelsen, og fingrene er klistret sammen av tykk, gul eggeplomme. Oskar tuller mye i stedet for å vaske, så Amfelia må gjøre mest. Derfor er hun irritert også, og veldig sulten, og trøttere enn trøttest. Se, Amfelia, roper Oskar. Et flaggermusnett som vi kan spise. Amfelia rister oppgitt på hodet. De må hjem til prøverommet sitt før butikkene åpner. De har ikke tid til mer Oskar-tull. Flaggermus spinner ikke nett. Det er det edderkopper som gjør. Ja, men dette nettet er veldig tykt. Det må minst være en flaggermus som har spunnet det. Se, trådene passer perfekt i munnen min. Amfelia må le når hun ser Oskar. Noen har pyntet med lakrissnører i godtedisken, og det ligner veldig på et edderkoppnett. Midt på nettet henger Oskar som en blå liten edderkopp og gomler lakris. Før hun rekker å tenke seg om, har Amfelia tatt en bit lakris hun også. Oskar har rett, lakrisen passer perfekt i munnen. Hun tar enda en bit, og enda en, og enda en. Man blir trøtt av lakris. Det er nesten sovemedisin. I hvert fall når man ligger på en seng av myke skumfrosker. Etter en stund sovner Amfelia midt oppi godteriet, med et geléhjerte til pute og sukkerspinn som dyne. Hihi, Amfelia sover. Da kan jeg gjøre akkurat hva jeg vil. Oskar hopper ned fra lakrisedderkoppnettet. Hvor er lekene? Han vil finne noe morsomt, og det haster. Når Amfelia våkner, må han sikkert arbeide igjen, og det er kjedelig. Oppå en hylle finner Oskar mange fargerike jojoer. Han velger en grønn jojo og stiller seg helt på kanten av hylla og kikker ned. Wow! Det er langt til gulvet, dette blir moro! Han holder i enden av snøret og slipper, og jojoen svirrer nedover i rasende fart. Dunk, sier det, da den treffer gulvet. Skal den ikke komme opp igjen?
Hva slags jukseleke er dette? Oskar prøver en rød jojo, men den blir også liggende. Den gule virker ikke heller. Etter en stund ligger det en haug med jojoer langt der nede. Hva er dette for noe rot? Hvorfor ligger det en masse trådsneller på gulvet? Lyder en sint mannestemme. Oskar blir redd, for kjøpesenteret er visst i ferd med å åpne, og han har rotet like fælt som Kakketo. Å, skrekk! Amfelia kommer til å bli rødglødende rasende. Oskar finner et blått silkestoff som han kan gjemme seg inni, men skjønner at det er for lite. Kan han holde stoffet bak seg som vinger? Ja! Han holder pusten og later som om han står til pynt. En okseengel! Noe mer pyntete finnes vel ikke? Samtidig våkner Amfelia og strekker på seg. Å, så godt det er å ligge på skumgodteri! Men hun skal jo ikke sove her i godtedisken. Wow! Jeg har sovnet fra arbeidet, og jeg spiste lakris som ikke er min, og nei og nei. Amfelia spretter opp for å fly av gårde, men vikler seg inn i lakrissnører og deiser i gulvet. Når hun reiser seg, oppdager hun at den ene vingen er brukket. Og enda verre, rett foran henne står Kakketo. Han rister på hodet og tramper den ene foten så sint i bakken at Amfelia begynner å hurtigliste seg bakover. Men Kakketo er kjappere. Før hun kommer seg unna, tar han et godt tak i den friske vingen hennes og flyr rett oppover med Amfelia dinglende under seg. Nå blir hun ordentlig redd. De er veldig høyt oppe. Hva gjør hun hvis han slipper taket? Hun kan jo ikke fly med brukket vinge. Etter en lang tur får Amfelia øye på en blå okseengel og skjønner at det må være Oskar. Kan han hjelpe henne? Men nei, Kakketo griper bare tak i hornet til Oskar og flakser videre med begge på slep, høyt under taket på kjøpesenteret. Amfelia og Oskar har aldri vært så høyt oppe før. De kan se alle butikkene og alle gjestene som strømmer inn. Amfelia, jeg er stiv av skrekk, sier Oskar. Jeg også, svarer hun. Du er ikke særlig hjelpsom, sier Oskar. Før de rekker å si mer, flyr Kakketo bort til en kjempestor ballongpynt. Han tar den aller største ballongen og binder fast til Amfelia og Oskar. Så flyr han enda et langt stykke, før han lar dem henge og dingle i lufta, og slipper. De suser mot bakken med ballongen som fallskjerm. Hjelp! Hyler Oskar. Noen må redde oss! Roper Amfelia. Hvor er nødutgangen? Hyler Oskar. Nedover går det i større og større fart. Forbi skilter og ballongpynt og høye stativer med klær. Så lander de plutselig boms midt i senga til Oskar. Amfelia, det der var veldig rart, sier Oskar, som ikke er redd lenger når han sitter i sin egen seng. Nei, jeg skjønner ingenting, sier Amfelia, som fremdeles er litt redd. For hvordan kan Kakketo vite hvor de bor? Og hvorfor i all verden hjalp han dem med å komme seg hjem? Er Kakketo egentlig en lakrisedderkopp? Og hvor slem er han egentlig? Det blir de sittende og diskutere resten av dagen, mens de reparerer Amfelias vinge med lakrissnører.